Luften dirret av forventning. Det var en spesiell dag, en dag som mange hadde sett frem til i lang tid. Bergen, badet i mykt høstlys, var i ferd med å oppleve en bølge av rosa. Byen, kjent for sine vakre landskap og historiske sjarm, var nå et symbol på håp og fellesskap. Tusenvis var samlet, og ansiktene deres reflekterte et kaleidoskop av følelser. Spenning, håp, bestemthet. Hver deltaker bar med seg sin egen historie, sin egen grunn til å være der. Blant dem sto to veninner. Hendene deres klemte hardt sammen, øynene skinnende av usagte tårer. De hadde vært gjennom mye sammen, og denne dagen betydde mer enn bare et løp for dem. I år var de tilbake. Etter et år med utfordringer og prøvelser, var de klare til å møte løpet igjen. I år skulle de løpe. De hadde trent, forberedt seg mentalt og fysisk, og nå var øyeblikket endelig her. I år skulle de holde et løfte. Et løfte til seg selv, til hverandre og til alle som hadde støttet dem gjennom deres reise. Startsignalet gjallet, og det rosa havet satte seg i bevegelse. Hver deltaker, hver løper, var en del av noe større, en bevegelse av håp og styrke. Hvert steg var et bevis på mot, hvert smil et fyrtårn av håp. De løp ikke bare for seg selv, men for alle som hadde kjempet og fortsatt kjempet. De to venninnene, med stødig tempo og høyt humør, beveget seg med mengden, hjertene deres fylt av takknemlighet. De visste at de ikke var alene, at de var en del av et fellesskap som støttet hverandre. De var tilbake i løpet, båndet deres styrket av prøvelsene de hadde møtt. Sammen krysset de mållinjen, ikke bare som deltakere, men som vinnere i livets løp. I fjor hadde Rosa Sløyfe-løpet etterlatt et tomrom i hjertene deres. Det var en tid fylt med minner, både gode og vonde, som de bladde gjennom sidene i fotoalbumet. Hver side fortalte en historie om mot, håp og tap. Sykdom hadde holdt dem borte, kroppene deres sviktet kampånden inni. De hadde kjempet mot en usynlig fiende, en kamp som krevde all deres styrke og mot. Hver dag var en ny utfordring, en ny kamp for å holde håpet levende. De hadde sett på fra sidelinjen, hjertene deres verket etter å slutte seg til mengden. Sjelene deres lengtet etter å være en del av noe større enn seg selv. De så på med tårer i øynene, ønsket om å delta brant sterkt i dem. Fraværet hadde vært en sterk påminnelse om deres egen sårbarhet. Et gripende ekko av kampene som så mange kjempet. Hver refleksjon i ansiktene deres fortalte en historie om tap og håp, om styrke og sårbarhet. Likevel hadde det også styrket deres besluttsomhet. De visste at de ikke var alene, at de var en del av et fellesskap som støttet hverandre gjennom tykt og tynt. Deres besluttsomhet var urokkelig, deres vilje til å kjempe uendelig. De hadde lovet hverandre og seg selv at de skulle komme tilbake, sterkere og mer besluttsomme. De visste at de hadde en lang vei foran seg, men de var klare til å møte utfordringene med hodet hevet og hjertet fullt av håp. Sammen skulle de overvinne alt. Gjennom de lange månedene med behandling og bedring hadde vennskapet deres vært ankret. De hadde hentet styrke fra hverandres motstandskraft, funnet trøst i delt latter og stille forståelse. De hadde feiret små seire og tilbudt trøst under tilbakeslag. Reisen deres hadde lært dem den enorme kraften i menneskelig kontakt, den uerstattelige verdien av en hånd å holde i, en skulder å støtte seg til. De hadde oppdaget et reservoar av styrke i seg selv, en styrke født av felles kamp og urokkelig støtte. I år, mens de løp gjennom Bergens gater, publikums jubel skyllet over dem, bar de med seg minnene fra det siste året. Hvert skritt var en seier, en feiring av liv og håp. De løp for seg selv, for hverandre og for alle de som fortsatte å kjempe. Deres tilstedeværelse var et bevis på menneskeåndens ukuelighet, den urokkelige troen på en lysere fremtid. De var et fyrtårn av håp,
historien deres en påminnelse om at selv i de mørkeste tider kan man finne lys. Rundt dem delte tusenvis av andre reisen sin. Hver løper bar sin egen historie, sine egne grunner for å være der. Det var overlevende, ansiktene deres preget av erfaringens visdom, stegene deres gjennomsyret av stille styrke. Det var familier og venner som løp til minne om kjære som var gått bort, sorgen deres forvandlet til en mektig kraft for det gode. Det var fremmede forent av en felles sak, deres individuelle historier vevd sammen for å skape et levende teppe av mot og medfølelse. Byen Bergen hadde omfavnet rosa sløyfeløpet med åpne armer. Bygninger var pyntet i rosa, bannere vaiet i vinden, og frivillige stilte langs løypa, ansiktene deres strålende av oppmuntring. Luften summet av en håndgripelig energi, en felles følelse av mening. Arrangementet hadde blitt et sterkt symbol på solidaritet, en påminnelse om at ingen kjemper alene. Det var et bevis på den kollektive ånden til et samfunn som kommer sammen for å gjøre en forskjell. Da de to venninnene krysset målstreken hånd i hånd, følte de en bølge av triumf og samhold. Det var et øyeblikk de hadde sett frem til i lang tid, et symbol på deres utholdenhet og styrke. Hjertene deres svulmet av en blanding av følelser. Tårer trillet nedover kinnene deres, ikke bare av lettelse, men også av ren glede og stolthet over hva de hadde oppnådd sammen. Det var lettelse, glede og en dyp følelse av å ha oppnådd noe. De visste at dette løpet var mer enn bare en fysisk utfordring. Det var en markering av deres kamp og seier over motgang. Men under alt lå vissheten om at reisen deres var langt fra over. Kampen mot brystkreft fortsatte. Hver dag var en ny utfordring, og de visste at de måtte fortsette å kjempe. Midlene som ble samlet inn gjennom arrangementet ville gå til viktig forskning som kunne bringe oss nærmere en kur. Hver donasjon, stor eller liten, betydde noe. Å gi håp og støtte til utallige enkeltpersoner og familier som er rammet av sykdommen. Samfunnet samlet seg, og sammen skapte de en kraftig bølge av støtte og kjærlighet. Løpet deres var bare et lite skritt på en mye lengre vei mot en kur. De visste at veien foran dem var lang og krevende, men med hver milepæl kom de nærmere målet. Håpet levde videre, og de var fast bestemt på å fortsette kampen. Hvert år tar forskere betydelige skritt i kampen mot brystkreft. Nye behandlinger gir håp der det en gang var fortvilelse. Tidlig oppdagelse redder liv. Rosa sløyfeløpet fungerer som en kraftig påminnelse om at det blir gjort fremskritt. Det er et fyrtårn av håp som lyser opp veien mot en lysere fremtid, der brystkreft ikke lenger er en trussel. Midlene som samles inn gjennom arrangementer som disse, er avgjørende for å drive denne fremgangen og bringe oss nærmere en verden uten brystkreft. Rosa sløyfeløpet er mer enn bare et løp. Det er en bevegelse, et kollektivt standpunkt mot en sykdom som rammer millioner. Det er en oppfordring til handling, en invitasjon til å slå seg sammen og gjøre en forskjell. Enten du løper, går, melder deg frivillig eller donerer, bringer hvert bidrag, uansett hvor lite, oss nærmere en kur. Sammen kan vi skape en fremtid der brystkreft hører fortiden til. Da solen begynte sin nedstigning og kastet et varmt skjær over Bergen, sto de to venninnene sammen og reflekterte over dagen. De hadde møtt frykten sin, holdt løftet sitt og spilt sin rolle i kampen mot brystkreft. De visste at veien videre ikke ville bli enkel, men de visste også at de ikke var alene. De hadde den urokkelige støtten fra hverandre, samfunnet sitt og utallige andre rundt om i verden som delte drømmen deres om en lysere fremtid, en fremtid malt i rosatoner.